Førskur danser vei fram. Testafester Rasmus Johansen formar i Ring av Pallborgsfondet i Middelhusen her fire. Fondren vi høyten noen broardanser og bryttløpsier sauna ut vi 100 folk. Her fire skipa i landsfellaget så fyrir en Pallborgsfondet i Middelhusen her evnen var broardanser og bryttløpsier. Vi Pallborg satt Magnus Magnussen og venner av skipa fyrir Borhalden, Theodor Eti Olsen, prester, Johan Paolo Johansen, rektar av Flauskabergseter Førja, og Rasmus Johansen, formar i Ring. Etter Pallborgsfonden var ferdig på golf. Jan Møller fikk oss en prat vi imisk folk. Ja, Anton Heinsen, tror vi en av lovtakerne her på Hvordan stilt det ikke? Jeg har alltid ståelig vel. Jeg har alltid kommet nekk folk. Jeg var bensin for at stridtakerne hadde fyrrøkket. Jeg tar så også råkna vi at det først kommer så nekk. Men det var jo bare gledelig, kan man si. Døylig. Jeg råkner vi hette kanskje aller første ferie at broavvisan kvøyen her og i sånne her husen, alt de gamle husene her. Ja. Jeg råkner vidt, jeg råkner faktisk vidt at det første. Jeg vet ikke om tid får samme status som omkring kløra manngjødene, til kommer fra via folkkjøtt og sosialen. Men det vekser, ikke sant? Tid vekser som virksomhet. Så det kan ganske være at det kommer røysene. Men å få førska dansen inn i, som man sier, inn i midtbøyen, inn i nærmest hjerteblå i Førjon, det ikke ringes helter. Nei, det bestemt ikke. Selv ikke når man husker om at det er folk som bruker Middelhus til alt mulig andre tiltak. Ja. Så hvis man får den førska dansen inn i Øysene, til folk som vant ved at gengur i huset ganske øren årsaken, så får man kanskje tid til å ta dansen på i Øysene. Det tykker vi, ja. Så det var bare godt. God vettene. Takk for det. Rasmus som formar av Ring. Rasmus? Ja. Ja, hva er så nøkt over tiltak i kveld? Ser jeg vel nøkt. Ja. Ser jeg vel nøkt. Jeg møtte nekkfolk opp, og tar som løtte fire var då ser jeg vel å legge det fram. Jeg synes det krydder at vi ødler til restene. Det ser jeg godt. Og hølet var døylig, og ikke minst å danse. Så vi har sagt nu at vi får vente og klokken tikkere opp til at det spyrer ikke klar. Takk live her opp til.